Arlingå fikk servert sterk historie da den nasjonale refleksdagen ble markert i Verdal. Trendy moteshow i Namsos i kveld med stilikon og popartist Lise Karlsnes. Og Verdal teaterlag jubilert med en solid mimrestund spekka med gamle klassikere. Ja, velkommen til Aktuelt. Trygg trafikk markert i dag den nasjonale refleksdagen over hele Nord-Trøndelag. Under lærlingesamlingen på Verdal fikk ungdommene et møte med Anette Tiller, som fortalte sin livshistorie og delte ut refleksvester. Ja, jeg så jo ikke at jeg var fem. Jeg var også med refleksdame. Anette Tiller har samarbeid med Trygg trafikk i snart fem år. Hun reiser rundt og inspirerer ungdom til å ta de riktige valgene her i livet, og viktigheten med det å bruke refleksvest. I dag så har jeg hatt foredrag til lærlingene. Det er sånn lærlingesamlinger, førsteårslærlinger. Snakket litt om dagen i dag, hvor viktig det er å bruke refleks, og om utfordringen litt på om de bruker det, og hvor skummelt det er faktisk når folk ikke gjør det, og hva som kan skje. Og så har jeg fortalt litt om en dødsulykke da, som jeg var med i, og det er på en måte konsekvenser av valgen tar og diverse sånne ting. En av ungdommene på samlingen i dag var tømmerlærling Remi Stavrum. Og det er veldig lærerikt å få høre hva for eksempel Anette har snakket om hva hun har opplevd, og veldig sterkt. På spørsmål om ungdommene selv husker å bruke refleks når de er ute og går, får vi en del ulike svar. Nei, det er ikke bestandig jeg bruker, men det er ikke så ofte jeg er ute og går til mørskere, mest når jeg kjører bil. Men jeg har med refleksvest i bilen, og det er vel tryggere å bruke. Det skjer det før jeg går uten, så jeg ikke liker å møte på dem. Noen gang? Ja. Jeg bruker jakka med refleks. Ja, jeg har jo brukt det. Det var litt mindre, det har jo. Men så mye nå lenger. Remi har senest i dag en skummel opplevelse i forhold til fotgjengere som ikke brukte refleksvest. I morges så møtte jeg tre unger som gikk på veien uten refleksvest. Hva tenkte du da når du så det? Nei, jeg så dem jo akkurat når jeg kom til dem da. Så det var veldig skummelt da, for jeg så dem ut med en gang da. Så tenker jeg foreldrene da, de må nå være og må tenke på det, alle foreldrene. Så ikke bare tenke på det at ungene skal ha på seg refleksvest, det er voksne må ha på seg det nå. Den 32 år gamle britiske kvinnen som i juni ble stoppet på Værnes med over 1 kilo kokain gjemt under en parrykk, hevde hun ble presset av familien til å skaffe penger. Da rettssaken startet i Stjør og Verdal tingrett i dag, kom det fram at kvinnen trodde det var marihuana og ikke kokain hos smuglet. Kvinnen som opprinnelig er fra Nigeria fortalte i retten at hun gjorde dette her for å hjelpe familien i heimlandet. Lise Karlsnes er nok best kjent som norsk musiker og energisk frontfigur og vokalist i bandet Briskeby. Men for moteinteresserte er hun kanskje like godt kjent som trendsetter og moteikon. I dag kom hun til Namsos for å lede høstens store moteshow på Namsos Storsenter. Hver dag at et moteikon satt sine bein i Namsos, men i dag ankom Lise Karlsnes for å lede kveldens urbane moteshow. Jeg tar utfordringen på strak arm, og så får jeg bare håpe at folk bærer med meg og ler med meg mer enn av meg. Og det å være en trendsetter har jo et avslappet forhold til. Nei, det er jo et stort kompliment at folk synes at det der en tar på seg er fint, men jeg går ikke rundt og tenker på det hver gang jeg kler på meg, men å kunne inspirere andre til å kanskje våge å gjøre ting de ellers ikke ville gjort, det er jo gøy. Og selv finner hun inspirasjon fra alt og alle. Disse klassiske Kate Moss, Sienna Miller, men også folk på gata er veldig gøy å bli inspirert av, så det er, ja, hvor som helst kan man finne inspirasjon. Men hvordan er det med namdalingene? Er de med på motene? Nå har jeg ikke rukket å se så veldig mange enda, men jeg synes du ser veldig, veldig fin ut. Akkurat det du har på deg nå kunne jeg lett funnet på å ta på meg selv om jeg hadde. Så hvis du er representativ, så vil jeg si at Namsos står høyt på trendlista. Og det varmer jo en ellers regnfull høst, men hva med noen hete motetips?
Jeg synes jo fremdeles det bukser som høye på livet har vært min redning de siste årene. Jeg synes det kjempe, en veldig fin trend. Og jeg en frossen person, så når det begynner å bli vinter og kaldt, så liker jeg masse skjerf og ullgensere og gode jakker. Og prikken over inn. Et par gode støvletter. Det var også stor aktivitet på Amfi Namsos I dag med hokus pokus dager. En horde med barnehageunger har møtt opp for å helse på selveste byggmester Bob. Mange har laget tegninger til den populære snekkeren, og vinneren fikk et gavekort fra Amfi Leker. Verdal Teaterlag ble stiftet 11. oktober 1968 for å sikre tilgangen av amatører til spillet om Heilag Olav. På selve jubileumsdagen inviterte man til en veldedighetsforestilling I aulaen, og det ble et gjensyn med en rekke klassikere gjennom 40 år. Jeg trodde mine ungdomssko I Verdal Teaterlag hver eneste vekka. Og det veldig, det har vært noen dager med skikkelig mimring nå. Jeg tror jeg har en 50-60 oppsettinger jeg har vært med på. Og det har jo vært en god del forestillinger på hver, så det blir mange. Christine! Hvilke forestillinger du har vært med på husker du best? Nei, det uten tvil jukebox. Det var for det første så det første gangen jeg var med I teaterlagssammenheng som musiker, og det var kanskje den største suksessen teaterlaget har hatt noen gang også. Å få delta det var helt fantastisk. Det var voldsomt, rett og slett. Læreren sa gjest uten her en dag. Kvinner, det ikke skolefag. Sex, det må du lære av deg selv. Ja, hvordan var det å stå på scenen for Verdal Teaterlaget? Ja, skikkelig kick. Ja, bare artig, styggartig, vet du. Absolutt. Du har jo ikke vært så mye på scenen det siste. Du mer en bakmann med kulisser og sånt. Ja, det er forferdelig artig å ta tak I dette her da. Og så jo faktisk litt rørende også. Og så begynner med dette som jeg gjorde med på for 39 år siden. Da oppdaget den at den begynner å bli litt gammel. Gratulerer med æresmedlemskap I Verdal Teaterlag. Hvordan føltes det? Ja, det rett og slett en veldig stor ære. Jeg veldig glad for det. Ja, hvordan det å være leder for en sånn vital 40-åring? Ja, det jo kjempeartig da. Og være ung og få lov til å arbeide med det her veteranene og bli kjent med Verdal Teaterlag. Det styggartig. Styggartig. Vi unngikk konfrontasjoner med små nasjoner. Kom det en ulandprotest, så tok vi lunsj for å dempe gemytte. Sultne maver, de skriker jo mest. Du jo æresmedlem I laget, så du kommer til å følge laget videre fremover. Det jeg, absolutt. Ja, nei, gratulerer med dagen, Verdal Teaterlag.